Det ble en emosjonell finale i talentkonkurransen The Next Star i Israel. Den 20 år gamle artisten Eden Golan stakk av med seieren og skal representere Israel i Eurovision Song Contest i Malmö i mai. Dette året, mer enn noensinne, er jeg glad for å representere landet mitt på den største scenen i Europa. Jeg lover å gjøre mitt beste og bringe Eurovision til Israel i 2025, sier hun i en uttalelse på nettsiden til konkurransen. Israel deltok for første gang i Eurovision i 1973 og har vunnet konkurransen fire ganger, senest i 2018. Russland ble kastet ut i Eurovision-kulda etter invasjonen i Ukraina i 2022. Samtidig har EBU avvist krav fra en rekke politikere og artister i både Norge, Finland og Irland om at også Israel burde ekskluderes som følge av krigen på Gaza. De sier Eurovision ikke er en konkurranse mellom styresmakter, men mellom artister. Stakkars, tenker jeg bare. Det er jo ikke fair for den artisten i det hele tatt. Det er bare merkelig hele greia, og så er det rart at ikke de trekker seg selv, synes jeg, når de står midt i det de står i og det de holder på med, som er helt jævlig. Jeg tror det blir helt jævlig for den artisten de eventuelt sender. Jeg håper jo fortsatt at de kommer til å ta til vett og trekke seg. Med den ferske utvelgelsen ser det ikke ut til at landet har noen planer om å trekke seg fra årets konkurranse selv. Vinneropptredningen til Golan ble redusert til de israelske gisslene som blir holdt fanget av Hamas og familiene deres.